Her er et hus. Her er en dør. Vinduer. 1, 2, 3, 4. Så banker vi på. Hva kommer nå? Lekestue. Hei, jeg heter Vibeke. Jeg heter Jon. Og Jon og jeg skal være her i lekestuen 5 ganger fremover. Og nå skal du få hilse på noen andre som bor her i lekestuen. Og det er denne dukken her. Og hun heter Victoria. Så fin sånn silkesommer. Ja, Victoria er nemlig... Men det pedagogiske var likevel overordnet, slik som i lekestue. Barna skulle inspireres til å leke og lære. Dette er Lille Trille. God dag, Lille Trille. God dag, god dag. Jeg må ikke holde ned håret, for det gjør litt vondt det, kanskje. Lille Trille har refleks, som den har på seg når den går ut i mørket. Mm. Ja. I dag er det kurven med det rare i dagen i lekestuen. To rundinger som står oppå hverandre, vet du hva det tallet heter? Det heter 8. Lekestue ble laget etter et opplegg fra BBC Playschool og gikk i nesten 10 år. Skal vi se på klokken.